Krig er fylt med uvisshet. Vi slår til når månen er på sitt høyeste. Måneskyggealver er farlige elitesoldater. Kan du ikke bare slutte fred med dem? Det er nok ikke så enkelt. Historien er full av feil hos begge parter. Menneskene drepte dragekongen og ødela hans eneste egg, drageprinsen. Vi krever kun rettferdighet. Det er noe du må se. Dette forandrer alt. Kanskje det kan stoppe krigen? Det er opp til oss nå. Vi må gi egget tilbake til Sadia. Bare kom deg ut dit og finn dem. Jeg skal finne en måte å stoppe dem på. Tross alt er ustoppelig bare en annen versjon av stoppelig. Nei, det stemmer ikke helt.